Nå skal vi snakke om et tema som ikke nødvendigvis er veldig enkelt å snakke om, men som er utrolig viktig. Og på Dplay nå så ligger det et veldig spesielt og veldig bra program som Else Kåss Furuseth har lagd. Og for de som ikke har sett det, her er det et klipp. Hvert år velger flere hundre mennesker å ta sitt eget liv. Jeg skal snakke med mennesker som har vært tett på selvmord for å prøve å forstå. Og så tenkte jeg at jeg har hele helga. Det er ingen som merker forskjellen om jeg tar livet av meg i dag. Eller på søndag. En halvannet år siden så var Tromsø-laget med på å redde livet til en fyr. Det her har vært min terapi. Det er ikke sikkert alle former for hjelp hjelper på alle, men det er noe som hjelper. Else om selvmord. I kveld 21.30 på TV Norge. Velkommen til D-Way, Else. Tusen takk. Du har jo nå laget et program om selvmord. Og for å snakke om det her temaet så har jeg også fått besøk av deg, psykolog Anita Tørmoen. Velkommen. Takk. Veldig kult at dere begge kunne stille opp. Det er alltid deilig å ha en som har smarten i seg i sofaen. Jeg har lyst til å ha med deg i hver dag. Jeg synes også det er fint å ha en som er smartere enn meg ved siden av. Kan ikke jeg også få på noen komplimenter da? Jeg startet med vipene. Ja, greit. Men først, Else, hvorfor valgte du å lage dette programmet? Det var fordi jeg har jo jeg har opplevd det selv, at både moren og broren min tok livet sitt. Og det har jeg jo tullet med på TV, eller ikke nødvendigvis tullet med, men snakket om på scenen og på og TV litt grann også. Så jeg har vært opptatt av det selv, men så hørte jeg også at det var mellom 500 og 600 nordmenn som tar livet sitt hvert år, og så ble jeg veldig overrasket over hvor mange det var, og at jeg ikke hadde hørt så mye om det, og på en måte om man kan gjøre noe med det. Fordi det er litt sånn, man blir umiddelbart litt sånn trist, fordi at det føles som et sånn uløselig problem da. Og da tenkte jeg at da ville jeg prøve å snakke med noen som hadde vært i en krise for å lære av dem. Ja. Så det er grunnen til at det er laget. Ja. Og så håper jeg at når man ser på det, at man blir glad da. Det er målet. Så målet er at du skal gå ut med en god følelse. Altså når jeg satt og så på det første programmet, så blir man jo utrolig revet med, og så føler man, man er så utrolig engasjert i det man ser, og så blir det en liten tull, og så er det sånn, det føles naturlig og veldig deilig da. Men med tanke på, for det er jo ikke en hemmelighet at du selv har opplevd det i nær familie, og har det gjort det på en måte enklere eller vanskeligere å lage dette programmet basert på det? Det er kanskje litt sånn frikort på en måte, at du kan stille noen spørsmål som er, for meg er jo redd for å såre noen, jeg er redd for å si ordet, altså det er jo ikke noe som man sier på fest, selvmord, så er det jo, det er jo på en måte en party pooper, hvis jeg er lov til å si det, pluss pluss da. Og da, men siden jeg snakket med vet at jeg på en måte har hatt det nært innpå, så tør jeg kanskje å stille noen spørsmål som ellers hadde følt litt vanskelig. Jeg er ikke noen ekspert da, det er jo ikke noe sånn, men så det er, heldigvis er det da veldig mange eksperter som er i serien. Ja. Så vi kan lære litt av det. Ja. Anita, hva tenker du er viktig, altså er det viktig å ta tak i et sånt tema med litt humor? Tror du det hjelper til på stemningen? Så jeg kan si det sånn. Jeg tror at Else, med det hun gjør med Else snakker om, og den serien det jeg har sett så langt, også bidrar til at det kan virkelig gjøre noe for alle som sliter. Vi vet jo, som du også har påpekt, at det er ganske vanlig å ha det kjipt i livet av og til, og også ganske vanlig å ha tenkt at jeg orker ikke å leve mer. Og så er det dessverre også da over 600 som tok livet sitt i 2016. Men det at vi snakker om det, og at vi senker terskelen for å skjønne at livet er komplisert. Livet har negative og positive sider, følelser, alt. Og at vi på en måte kan snakke om det, det tror jeg er. Og ikke minst sånn som det du egentlig spurte om med humor, sånn som Else gjør det, med en varm og direkte tone, er veldig, veldig bra. Så jeg skryter av programmet og ber alle se det, og synes at det gjør mye for selvmordsforebyggingsfeltet i Norge. Ja. Det tror jeg er deilig, synes jeg, at det sorterer litt, da. På en måte, hva er å ha det kjipt, og hva er å ha det veldig kjipt? Altså at man kan bli litt sånn, man kan bli litt forvirret, hva er dette liksom? Altså at å normalisere det, og at du har det litt, ja, at du har det ræva, og så at ikke det behøver nødvendigvis være så farlig, men og at du tør å på en måte, fordi vi snakker jo så mye om at man skal åpne med venner og sånn, men så har du ikke lyst til å være den vennen som gjør hverdagen til vennen din trist, rett og slett. Ja, nei, men at du må på en måte tåle, for det er jo slitsomt, for det jeg har opplevd i egen familie, det er jo slitsomt å være ved siden av noen som ikke har det noe bra.
men å prøve å se på litt hvordan du kan få det bedre, og ikke, at, ikke det alltid er å sitte i en sofa, men kanskje man kan ja, gjøre noe da. Ja. Ja, men jeg er helt enig. Ja. Samtidig som jeg tenker at nettopp når du, når du i programmet viser liksom, det allmennmenneskelige, det å slite, og da også at det kan gå så gærent at man faktisk også forsøker å ta livet sitt, så viser vi et utsnitt av noen mennesker som har slitt. Og allikevel så vet vi at det finnes også selvmord og mennesker som går rundt med selvmordstanker eller forsøker å ta livet sitt, som kommer mer sånn veldig brått i forbindelse med for eksempel en alvorlig psykisk lidelse, mennesker som egentlig ikke har strevd hele livet, men som kan bli veldig dramatisk syke og trenger behandling og hjelp. Og det er også viktig at vi trekker fram når vi snakker om dette nå, da, at, det er, at vi er klar over at vi alle kan gjøre noe, men at vi også trenger god behandling i psykisk helsevern som kan hjelpe og bistå ved den type situasjoner. Ja, jeg er helt enig. Mm. Og jeg tror også at mye kan hjelpe til at vi er, altså jo mer man prater om en ting, jo bedre blir det jo, uansett. Ja. Og bare det å få dele slipper jo veldig mye på skuldrene. Da. Men synes dere at det prates nok om selvmord, eller kunne blitt pratet mer om? Jeg har fått spørsmål nå i denne uken her, fordi jeg har lagt program at er det ikke nok? Nå er det noen som lurer på igjen. Nå er det veldig mye greier med greiene der, liksom. Og da tenker jeg at da er det kanskje mer, er nok skal vi danse, liksom. Eller det er bra, det er bra det også. Ja, jeg er veldig for self-tan, og at man skal, for det kan jo også få en til å føle bedre. Ja. Altså, det er juli, er en god måned. Men jeg tenker at det er for bra, og, altså, jeg tenker at du får det vel sjelden noe verre av å snakke om ting. Det er en sånn enkel, altså, du får det bedre av å si det høyt. Ja. Fordi det vokser jo når man har det inni seg. Det er i hvert fall det bruker jeg som en enkel leveregel. Mm. Så jeg kan heller ikke skjønne at dette skulle være for mye. Altså tvert mot, vi har jo egentlig i veldig mange år strevd, vi som jobber med selvmordsforebygging, alle som jobber i psykisk helsevern, eller med forskning, eller andre, eller på andre arenaer hvor man møter mennesker i krise. Vi jobber jo med dette hver dag, og snakker om det hver dag, og forholder oss til det, fordi det er så mange som sliter, og gjerne at det løftes opp på et sånt nivå nå, og i denne uken hvor det er mye snakk om det, synes ikke jeg er for mye i det hele tatt. Vi trenger å få satt det på dagsorden. Mm. Men du jobber jo med selvmordsforebygging. Ja. Hvordan ser en hverdag ut for deg? Nei, det er jo akkurat sånn som jeg sier at noen ganger så jobber vi. Jeg var jo med og viste en behandlingsgruppe som Else viste fram i går, dialektisk adferdsterapi. Det kan være god selvmordsforebygging i at vi møter pasienter med psykoterapi som faktisk gir håp. Og jeg tenker særlig dette med at vi er nødt til, når vi jobber med selvmordsforebygging blant ungdom og voksne for så vidt, så er vi nødt til å ikke bare forvente at de tar ansvar og tar grep selv, som jo også er veldig viktig som du får fram i historien, men at vi også hjelper dem til å forstå og få mer innsikt i hva de kan gjøre for å få det annerledes. Ja. At vi viser dem det, at vi lærer dem det, og det er jo noe av det vi blant annet gjør i disse ferdighetsgruppene som vi viste fram. Ok, ja. Men er det noe forskjell? Fordi dere har jo sikkert et nummer som man kan ringe inn til. Kan få ringe mental helse. Ja. 116-123. Stemmer, ja. Vi snakket faktisk om det på mandag, en sending. Ja. Så det... No, men, så er det jo sånn... nå, det er dårlig om jeg ikke vet det, men det er jo også en chat. Ja, det er helt sikkert, og jeg husker heller ikke hva den heter. Men, det kan du... Mm. Kan ikke du finne det ut av det multigurer? Finne ut av hva det chatten heter for noe? Så kan du legge opp det etterpå. Kan du finne ut av det noe? Young chat eller noe det heter, tror jeg heter. Kan ikke du finne av det? Ja, for det mener jeg, det merker jeg jo nå i serien også. Terskelen er jo ekstremt mye lavere med en gang du kan sende en melding. Ja. Ikke sant? At du kan stille spørsmål. Ja. Og så kan man også vite at det er alltid mulighet å ta kontakt med helsepersonell, fastlegen sin, noen man har tiltro til, eller helsesøster på skolen eller andre, for å få lufta problemene sine, hvis man sliter. Fordi jeg er jo ganske åpen på min YouTube-kanal, for jeg er en YouTuber, om psykiske lidelser og så videre, og det er utrolig mange barn som kontakter meg og sier det at læreren min tror ikke på meg, eller helsesøster, jeg er redd for å gå til helsesøster. Det er så utrolig skummelt at barn på 11-12 år har det så vanskelig med seg selv og har ingen å prate med. Ja. Hva er det lureste, føler du, når du er såpass ung? Hvem burde man gå til? Nei, altså, jeg vil jo håpe at en del ungdom også blir møtt og lyttet til av
folk på skole eller fritidsklubb. Eller, men det er klart at veldig mange ungdom bor jo også sammen med foreldrene sine, mm. eller har søsken, og det å på en måte tørre å dele at jeg har det vanskelig, det høres kanskje litt, litt for lettvint ut å si det sånn, men jeg har veldig tro på å få også familier til å snakke sammen når en 12-åring i hvert fall har det vanskelig, og at man... Og at man ikke må være redd for å si fra til moren og faren sin. Hvis man er i en trygg kontekst, at, at jeg har det vanskelig. For jeg blir jo livredd for å si noe feil. Jeg vil ikke begynne der å leke psykolog og fortelle henne eller han og så, gjør sånn og sånn. Det eneste jeg pleier å gjøre er å henvise til helsesøster eller fortelle hva jeg ville gjort. Da. Samtidig som jeg tror ikke vi skal være så redde for, som jeg synes Else får fint frem i programmet, vi skal ikke være så redde for å være et medmenneske og bry oss og høre... Og hva folk har på hjertet, og så heller hjelpe videre dersom. Men av og til så kan det være nok at noen sier at sånn har jeg jo tenkt, jeg har opplevd det sånn, men jeg har kommet meg gjennom det, at man på en måte sprer håp og er, er... Det er veldig sant. Ja. Hva skal du si nå, Multigur? To ulike 30. Ja, det var det chatavenue.com du mente. Det er i hvert fall en. Ja. Så er det også... Sidemedord.no som er oppe på, var det mandag og onsdag? Ja. Okay. Sidemedord.no. Ja. Mandag og onsdag. Den var enkel. Ja, en som heter YouChat, og det er ganske mange da. Det er, YouChat, ja. Det er, så det er mange chatter hvor man kan... Men det er bra, for det er ikke alle som... Så som jeg har skikkelig telefonskrekk, jeg vet ikke om jeg hadde turt en gang å bruke mine egne ord, men å sitte og skrive kan virke mye mer betryggende. Så nå er det litt deilig bare å ha liksom, sagt høyt, og så... Ja. Bare ha noen å dele det med. Men litt over til serien igjen. For jeg likte så veldig godt den første episoden hvor du intervjuet Thea på 23, om hennes selvskadehistorie og hennes selvmordstanker, hvor du gikk casual rundt og shoppa til bryllup og med Oddvar, der du sto i fjøs og møkka bæsj og sånn, mens de fortalte om hvordan de hadde hatt det, og at det nødvendigvis ikke trengte å være på en kafé over et bord med en kopp kaffe. Liksom. Var det bevisst måten du gjorde det på? Nei, jeg tror, for jeg synes jo at ofte når jeg skal snakke med fatteren, for eksempel, da, eller for eksempel sånn, hvis, i hvert fall hvis jeg skulle låne penger, liksom, som er vanskelig å spørre om, og jeg vet at han vet at det kommer, og da er det alltid i bilen. Hvor det sitter sånn som vi sitter nå. Vi slipper å se inn i øynene. Og det gjør det lettere. Og så sier jeg sånn, du, jeg lurer på ting. Hva trenger du liksom? Eller på sms da, at det er en lett måte å gjøre det. Og så tror jeg, jeg mener jo ikke at det er sånn der Jan Thomas øyeblikk, at du blir så glad av en kjole. Men det hjelper da. Litt sånn på søndager. Du har på vippen din på søndager, så vi. Men sånn på søndager, at jeg bare prøver å pynte meg litt. Liksom. Altså, noen ganger er det sånn, jeg mener ikke at man... Det er ikke lykke, kanskje, men det hjelper å det gjøre koselige ting, da. Sånn som søsteren min og jeg, vi går ofte på kjøpesenter hvis det er ræva stemning. Ok. Det er et godt tips, da. Ja, altså, det kan bli dårlig stemning på kjøpesenter også, men jeg mener, altså, bare noen ganger som er sånn, bare komme seg litt ut, da. Ja, fordi det kan jo være godt å bare få... Du kan rote deg på Netflix, liksom. Ja. Ja, men jeg tenker at det kan jo være veldig godt å bare få litt avbrekk, og bare sånn, ok, så ser vi litt på den, og så, ja, ok, hvor var vi igjen, på en måte? At man rekker å refreshe tankene litt, kanskje? Men jeg tror Oddvar ville bare at noen skulle måke det fjøs hans. Ja. Så det var jo mye. Så han var veldig glad for at du stod. Ja, han bare, det er veldig bra, vi skal måke fjøs nå. Ja. Ja. Du kledde det da? Ja, takk. Ja. Jeg har jo møkket av sånn selv, jeg synes det er veldig delikat. Føler dere at selvmord er blitt, eller har egentlig alltid vært tabu å snakke om? Jeg vet ikke helt hva, det er tabu, men det er vel ikke, jeg føler ikke at det er fordi at folk er så veldig sånn negative til å snakke om det, men det er jo veldig vanskelig. Ja. Det er vanskelig å snakke om. Og man er ikke redd for det, man er redd for at du skal, hvis jeg sier det, så skal du tenke på det, og så skal du få lyst til å gjøre det. Man er redd for å smitte, man er redd for, tråkke feil da. Ja. Det er vel ikke så farlig å snakke om. Nei, det tror jeg vi begge har signalisert i dag, at vi tror vi helst skal snakke mer om det, men det henger jo igjen sammen at kanskje folk er redde for å snakke om, ikke bare selvmord, men psykiske lidelser, eller det å slite, at det er tabuisert, fordi at det er litt sånn at man skal helst være vellykka og kjekk og grei og ha et ordentlig liv, selv om du igjen kan si at nå er det kanskje en mye større åpenhet om det var når jeg var ungdom, i forhold til det at det er helt vanlig å slite av og til, så da kanskje terskelen for å snakke om selvmord også er blitt mye lavere, og helt sikkert blir den det nå etter denne satsingen, etter Verdensdagen og Else sitt program, det tror jeg.
Men jeg kjente igjen meg selv litt fra når jeg var yngre og kanskje kunne ha noen mørke tanker, og jeg kjente med meg selv at den serien hadde hjulpet meg. Veldig, i hvert fall. Fordi det er jo ganske mange unge, og meg selv inkludert, som har hatt veldig mange mørke tanker. Ikke nødvendigvis om selvmord, men finnes det noe man kan gjøre for seg selv for at det skal bli bedre? Så som litt tilbake til den serien, så snakket Peder om at det kan hjelpe å legge planer, ha noe å se frem til, og så videre. Jeg er litt sånn, kanskje ikke sånn basic på det, da, men at jeg prøver å ha en koselig ting å gjøre hver dag. Som er sånn, det har jeg lært av bestemoren min, som er 94, liksom. Ja. Hun har en ting som gjør sånn koselige ting. Ja. Det kan være sånn, hun kan være på sånn kjøttbollnivå på eldresenteret, ja. Mens jeg er noe sånn, det er ofte bare noe sosialt, der det tenker jeg ofte at for jeg bor jo alene, og jeg tenker sånn, hvis jeg skulle velge, så hadde jeg ikke gjort det, liksom. Men så spurte jeg fatteren om å flytte hjem, så han, nei takk, det vil jeg ikke. Men det tenker jeg sånn, det er ikke noe, det mener sånn, jeg blir alltid gladere av å være sammen med et annet menneske, da. Så da er det jo, og hvis ikke du har noen å være sammen med, så er det å prøve å finne en eller annen gruppe, da, hvor du gjør det, liksom. Jeg var veldig nørd da jeg var liten, så jeg sånn at jeg var så overraskende. Jeg var veldig nørd, som det er helt tydelig, at jeg var nørd. Jeg var veldig nørd da jeg var liten, hvis ikke visst. Nei, men da gikk jeg i korps. Det var jo, jeg er tonedøv, så det var helt tydelig av sosiale årsaker, da. Men det var liksom, der lærte jeg alt, fra å smake første breeze hand, liksom, til å prøve å sjekke gutter. Så det var redda min ungdomstid, da. Ja, så jeg tror det er utrolig mange ting man kan gjøre for seg selv. På ett nivå er det noen som mister litt grep om det, og som ikke helt klarer å dra seg selv opp på den måten. Ikke sant? Dette er ferdigheter som vi alle trenger, eller måter å mestre på. Ja. Men det hender av og til at det ikke er så enkelt. Og da tenker jeg at da er det viktig å nettopp søke hjelp, få profesjonell hjelp, sånn at man kan få hjelp til å legge disse planene, komme seg ut, gjøre disse tingene igjen, leve livet. Men det hender jo at det er vanskelig å komme på egen hånd. Du må ikke begynne korps, altså. Men når jeg var liten, så pleide jeg hver morgen, uansett hvor dritt jeg følte meg, så sto jeg i speil og sa, du er bra, du ser bra ut, selv om jeg ikke gjorde det og ikke følte meg så bra. Og det hjalp. Eller så pleide jeg av og til å tulle med venner, at vi skulle bare le, vi skulle bare se på hverandre og le, fake, og så plutselig så ble det en ordentlig latter, og så følte man seg så deilig etterpå. Ja, og så bruker jeg bare sånn spillelister, liksom. Ja, eller det. At jeg bare har sånn, den hører jeg på nå, og det funker. Ja, ikke sant? Banker det inn, liksom. Ja. Banker det inn, liksom, ja. Det siste spørsmålet her, som er litt sånn seriøst, før vi går over på bare sånn et par tullespørsmål. Ja. Fordi folk liker jo å tulle. Ja. Og det er at du, i denne episoden med Peder, så snakket dere om en slags smitteeffekt, om det er smittsomt, om du kjenner noen, eller om du vet om noen som har tatt livet sitt, eller som ønsker å dø, om smitter det? Skjønner du hva jeg mener? Jeg klarer ikke å formulere meg. I hvert fall det jeg har vært veldig opptatt av programmet, er jo det metode og sånn, at man ikke skal snakke om det, fordi at det når man konkretiserer ting, så blir det med en gang mer virkelig, da. Men det med smitteeffekt kan jo du mye mer om. Ja, jeg tenker at vi vet jo faktisk det, at hvis man ser eller hører veldig konkret om hvordan andre har tatt livet sitt, eller at det er kjendiser, for eksempel, som noen identifiserer seg mer med enn andre, så kan det absolutt føre til at det blir flere selvmord i miljøet rundt sånne personer. Sånn at vi er opptatt av å på en måte ikke romantisere, ikke være for direkte og konkret i metodikk. Jeg tror ikke at det bare rammer helt blindt, men det er hvis man allikevel strever og har det vanskelig, så kan det være en av de utløsende årsakene, eller faktorene som gjør at man kanskje ta livet sitt. Ja. Derfor så har vi jo Vær varsom-plakat i Norge og internasjonalt, hvor man er opptatt av å forhindre smitte av selvmord. Ja. Har tilbakemeldingene vært bra på serien? Ja, det tror jeg for at det må ha vært å senke terskelen, og det er for veldig mange som deler om hvordan de har det. Så da tenker jeg at det er bra. Ja. Det hjelper folk å være åpne. Ja, det har jeg lært, og det tror jeg på. Det er på en måte min religion, da.
Venninna mi, siden av blues. Venninna mi kom til meg og sendte meg en tekstmelding i går og bare sånn, jeg har så lyst til å lage en video hvor jeg forteller at jeg ikke har det bra. Hun er også en YouTuber. Ja. At du hadde inspirert henne veldig mye til å på en måte komme ut der og hjelpe og fortelle hennes historie. Ja. Så det vil jeg bare si til deg. Jeg har et tullet spørsmål hjemme. Ja. Hva er aldersgrensen på å få sånn vipp som du er? Er jeg for gammel? Absolutt ikke. Vi diskuterte det bak, og så var det sånn, ja, de var usikre. Nei. Men det er jo forskjellig... Hæ? Hvor gammel er du? 24. 24. Kan du ikke bare prøve å gå litt med det? Altså, det er masse forskjellige typer vipper. Multigulig blunka, ja, det er bra. Enig, ja. Jeg ser ut som en panda, og du trenger nødvendigvis ikke gjøre det. Det er jo mange naturlige også. Ja. Ja. Det er faktisk ganske mange som lurer på om du har et crush, eller om du har noen i kikkerten. Nei, ikke, men jeg, nei, jeg har ikke. Nei. Det var så kjedelig svar. Det er så kjedelig å finne på noe. Det var veldig kjedelig svar. Nei. Jeg ble ikke forelsket for tiden. Nei, ikke forelsket. Jeg blir veldig fort sånn, men det blir sånn, sånn dagsforelsket, liksom. Sånn, at det blir sånn, noen på jobben som var sånn intenst. Sånn bare, wow. Ja. Og så, det var en, vet du. Men jeg så får sånne der småk sånn på T-banen og sånn, er det sånn å gå ut etter dem for å se hvor de bor. Ja, at det blir sånn. Men det kan bli litt intenst av folk, tror jeg, hvis du stalker. Ja, ja, det er det jeg som tenker. Men jeg blir fort forelsket, men så går det fort over hvis, når du merker at du ikke har sjans. Ja, ikke sant. Så det, da, blir, det går inn, da går jeg inn i en vennefase. Mm. Det blir gjerne sånn. Mange venner, da. Ja. Det er det ender med. Ja, det er det ender med. Ja. To veninner og 15 kompiser, eller sånn. Ja. Ja. Det er som regel sånn det er. Liker du banan? Ja, selvfølgelig. Ja, du gjør det. Ja. Ja, liker du banan? Nei. Jeg liker du banan? Nei, egentlig ikke. Du sa du var redd for hva du var redd for at du skulle... Nei, det gjør jeg ikke. Det er det eneste tabu du har, er det det? Jeg er faktisk ikke så glad i banan. Nei. Nei, det er mange som ikke er det. Er det? Så er det en som lurer på... Det er det ikke. Så, nei, men det er jo ikke det. Det er mange som ikke liker banan. Veldig søtt og rart. Ja. Og så er det en som lurer på hvorfor du var kledd ut som en penis på et Instagram-bilde. Ja. Ja. Det var fordi at jeg ledet noe som heter Skamløsdagen, okay. Hvor vi snakket om seksuell helse. Ja. Og i fjor så var jeg en klitoris, fordi at klitorisen er mye større. Den er for større enn det hele rommet her. Altså, det er hele, du visste ikke den. Det er, ikke at hele deg inne er en klitoris, men, nei, det, men den er stor, da, større enn man tror. Okay. Og da tenkte jeg at siden jeg gjorde det i fjor, så ville jeg også da følte at da måtte jeg heve penisen i år. Da. Men det er kjempegøy. Og det er at, også at menn skammer seg over penisen. Ja. Selv om den kanskje, når den er erigert, er helt rett og perfekt, så kan de skamme seg over den. Ja. Så det var for å ta bort et tabu, da. Så det er det jeg jobbet med, da. Følte du at det gikk bra? Jeg vet ikke, det var veldig, veldig varmt. Ja. Og så prøvde jeg å fyre av sånn konfetti, for jeg vil alltid ha konfetti. Men så skulle jeg ha det ut av det, jeg vet ikke om penishullet, på toppen der. Ja. Men så klarte jeg ikke å få den ut, så jeg fikk bare masse konfetti på meg selv. Å, herregud! Så det var veldig svett. Så jeg har fått ny respekt for penisen. Ja, men det høres jo veldig varmt og svettet. Ja. Men det er bra, da. Men hva skal jeg være neste år? Rumpeballer på skamløsdagen. Ja. Rumpeballer, men er det tabu? Lår, er det tabu? Nei. Må det være kropp? Jeg vet ikke. Ja, det er det som er. Det som er. Ja. Navler, øreflip. Kanskje? Noen navler. Har utstikkende, noen har innstikkende. Ja, det, så, det må vi lære selv. Nei, jeg vet ikke. Øreflip er kanskje den største øreflippen som finnes. Navler eller øreflip. Ok, det har jeg ikke tenkt på. Men da, nei, jeg får tenke på det. Kanskje kaviarstjerna? Ubarbert arvelhår. Er det, ja, kanskje det. Men er ikke det lov nå da? Jo, det er jo det, men det er noen som ikke syns det. Ja, men er ikke det veldig aksept for det? Julia Roberts hadde jo ubarbert 1992. Da trekker jeg tilbake. Pupper da? Langpupp, ja. For eksempel. Sånn lang, ja. Det har jeg faktisk. Det har jeg. Kan jeg bare være meg selv? Ja, bare gå i Evas drakt. Siste tullespørsmålen. Hva er det flaueste du har gjort på TV? Jeg vet ikke det. Jo, jeg var naken. Bare sånn nedentil, okay. Bare sånn Donald-video, ja. Var da, var så naken. Det var egentlig en rette stenskjøp skulle være det, okay. Takk hun pent nei, for det var, men det var musikkvideo. Og jeg er tondøv, så det ble jo ikke, det ble jo dårligere sang. Men jeg sa ja takk. Og da var det med de statistene først. Altså videoen var ikke så plaut, men det der før man begynte å filme, når man bare gikk inn i bussen sånn, og pratet sånn, hei hei, så hyggelig at du er med i dag, og det var hyggelig, så koselig, nå skal vi lunsje og sånn, og lunsje, det var det. Det var det, den praten rundt. Og så stå og vente på at det skulle starte. Det var på Blinderen, og da var det sånn det, så det rundt egentlig er det rareste. Men der og da så blir man litt sånn høy. Men det er faktisk akkurat flau barn nedentil, er det noe flaut kostyme. Ja. Ja, det... Håper ikke det blir mot det. Ja. Har dere det bra i dag?
Jeg har terningkast 4 pluss, altså. 5. Hvorfor det ikke 6'er? Nei. Har du noe du vil snakke om? Nei, egentlig ikke. Det bare at jeg liksom ikke helt sånn superenergisk. Kanskje var derfor jeg tenkte. Jeg litt sliten og trøtt, men jeg synes at jeg har det bra. Jeg 4 pluss bare fordi jeg liksom spiser noe godt. Ja, men jeg dritsulten. Hva har du noen forslag? Grøt. Grøt? Ja, jeg er veldig glad. Får vi noe godt her? Grøt? Biff stroganoff. Ok, da sier vi biff stroganoff. Da jeg oppe på 6'eren. Eller, hva med kebab? Da det jo, kan det jo bare doble terningen, da. Ja, det sant. Skal vi gå nå, eller prøver vi å få oss Nei, å gå nå? Jeg skal prøve å finne på en sånn kul ting. Overgang. Fordi jeg har nemlig en serie her som heter Oslos beste kebab. Den kommer nå snart. Men hvor kjøper vi det? Vi har ikke funnet den enda. Okay. Så vi har laget litt forskjellige sånne små serier. Hvor har det vært den da? Balkan, Beirut 1 og 2, Bislett. Og i dagens episode så er vi på besøk på 3 forskjellige steder. Ja. Så tro meg. Alle disse stedene Ganske har vært. Du har det. Hva din favoritt blant de stedene? Nei, jeg liker den der, hva heter den som ligger i Theresegate, hvor det er ketchup og sennep, gamle ketchup og sennep. Beirut, tror jeg. Ja, Beirut, ja. Ja, ja. Det er ketchup og sennepfarger inne i lokalet. Åja, så er det. Det er litt kult, da. Det er bra å se på date. Ja. Tusen takk for at dere kom. Takk, nå skal vi gå, ja. Setter så stor pris på at dere ville komme, og jeg håper at vi kan få besøk av dere igjen. Jeg vil gjerne komme, vil du eller? Ja, egentlig. Ja. Kanskje dere kan komme sammen? Ja, du sa sånn sikkert. Ja, jeg må tenke meg litt om det. YouChat og sidemord.no. Yes. Tusen takk for at dere kom. Vi snakkes. Holdt jeg på seg.